Niin, man. Torvedo. Da vi på brisen sammen med Jon. Guiden vår, så han kjører fisk med en gang. Det er riktig stort. Han har hatt et par heftige utras her nå. Er det tungt, Jon? Ja, han... Den her hadde noe utras som ikke lignet grisen. Spennende. Det er bra tyngde på den. Den tunge børa. Ja, han tok forholdsvis dypt rundt 50-60. Og så røkket han sikkert en 30-40 meter line av. Ser du farve? Nei, ikke ennå. Han begynner å gå i sirkler. Nå ser jeg fargen nedi her. Titt deg ned der, du. Hva som kommer her. Her har vi. Ordentlig. Her begynner det å bli rette sorten. Ordentlig gris. Der, sånn. Da har vi full kontroll. På møresiden, den har funket igjen. Fy! Der kom 10 kilosen! Nydelig! Akkurat den var tung, vet du! Se på den jævla grisen! Digger! Legg an, mor! Gratulerer! Takker! Det er det ene de rett i. Men det som er i år, det er at det er mye av de store. Ja. Og så på lett diggingutstyr, så er det helt rått.